Bak bir dakika, ne katil ne lan ama fakir. Bak abi şu. Ne tak lan tak o dedi. Dedi ne katil ya, kafa tersi. Ha. Ne de ne de. Hva? Hva? Hva høy? Hva er det som er det? La hva høy? Nå er landet. Nå er landet. Hva gjør jeg? Hva høy? เดี๋ยวใส่เลยก็ยินดีเลยเนี่ยใส่เลยก็เปย์กันเลยหล่อเว้ยแต่เว้นหล่อนะแต่ซ้ำแม่